Og nå har jeg leder og leder etter denne banen. Hva fanken er det henne? Øy, Jønke, det er ikke her! Her kommer vi, og vi er fra Tveit. Skaller av betong, og alle bruker dong. Når vi skal på kamp, da samles hver en gang. Ingen andre er som oss. Vi kan slå. Tony skriker dit og drar. Dette vil jeg ikke ha. Han er ingen muskelmann. Sånne utfart i kokken. Muskler er det kraft. Vi lader opp med saft. Og med bena fulle av stål, vi kruser inn et mål. Vil du være med, så skal du snart få se at pløying er vårt fag. Vi er et bondelag. Stein gikk på en smell, men han er stød som fjell. En smell. Lorentz Arnold, korte bein. Men han er jo vår kaptein. Noe henger ned i gresset. Men vi lar oss ikke stresse. På kvelden blir det fest, og da er vi i hvert fall best. Piker, vin og sang, og Harald er i gang. Alt kan jo skje når buksa hans i dette ned. Rock'n'roll, tut og kjør. Nå skal Karl bli god og mør. Dette er jo bondeland, så da kan nesten alt gå an. Hosni er en farlig mann. Når han gjør så godt han kan. Spiller gjør han helt på topp. Med sin svarte krusedål. Jøgge er en kjempekar. Han har alltid kjeften klar. Gi ham ballen, vær en mann. Løp mot mål så fort du kan. Jammen dribler, ble lagt det. Roper. Dommeren viser gult og rødt. Hjernen syns det blir for sprøtt. Drible, drible dagen lang. Det er noe Åsens gang. Spille ballen til en mann. Oi da, just gikk vi stang. Steinene tripper lett omkring. Og gjør nesten ingenting. Han får ballen, går på mål.